Vil du ha et annet bilagsnummerserie når du bokfører enn det Economic foreslår, så kan jeg vise deg hvordan. Det er to måter man kan gjøre det på. Det ene er å trykke på bokføring, kassakledda, gå inn på den aktuelle, andre alternativer, kassakleddoppsett, så får vi opp her et nytt bilde, og her har vi da et valg bilagsnummerserie. Her kan vi velge hvilken serie vi vil bruke. Om vi vil bruke for eksempel 20.000, og si at neste nummer skal da være 20.000. Og at det skal gå slik. Trykker lagre. Da vil den bilagsserien bli brukt. Andre måten man kan gjøre det på, er å trykke på det oransje tannhjulet. Alle innstillinger. Gå inn på regnskap. Kassakladda. Og vi har her oppsett. Nesten helt til høyre. Jeg får opp akkurat samme bilde som jeg fikk i selve kassakleden, der den nest nederste er bilagsnummer, og man kan velge hvilken serie det man skal bruke. Har du flere spørsmål, kan du sjekke ut vår Ecopedia eller de andre YouTube-filmer våre.